barnevernet har lovpålagt plikt til å informere deg om rettighetene dine. Jeg anbefaler at du engasjerer deg i din egen sak, og at du forsøker å få til et godt samarbeid med alle som er involvert rundt barnet ditt. Sett deg inn i sakens dokumenter og innhent informasjon. Men informasjonen du innhenter fra andre bør være riktig. Vær kritisk til rådene og informasjonen du finner på sosiale medier. De kan være uriktige og lite nyansert. Du har rett til å bruke advokat når du vil i saken, men du har ikke rett til å få dekket advokatutgiftene fra når som helst. Det gjelder fra barnevernet beslutter at de skal gå for en sak i nemnda. Alle sånne tvangsvedtak utløser at det offentlige betaler advokat for deg. Et eksempel på et tvangsvedtak kan jo være omsorgsovertagelse, men det kan også være tvungne hjelpetiltak eller adopsjon for eksempel også. Du har rett til å ha med deg støtteperson når du skal ha et møte med barnevernet. Du kan samtykke til at barnevernet innhenter informasjon, eller du kan begrense samtykke. Også at du gir samtykke til at barnevernet snakker med noen, men ikke alle, og så videre. Du har rett til å gjøre deg kjent med alle sakens dokumenter hvis du har foreldreansvar. Du har rett til å få se referater fra møter som du har deltatt i, og de referatene skal komme inn i rimelig tid. Du har også rett til å kommentere disse referatene, og barnevernet er pliktig til å legge dine kommentarer sammen med referatet. Sånn at når man senere leser det referatet, så kan man se at du har tatt noen forbehold om at du ikke er helt enig i hvordan referatet er. Du kan klage på barnevernets vedtak og saksbehandling. Hvis man er usikker på om man skal svare ja eller nei til det barnevernet ber om, eller om man skal samtykke eller ikke, så be om betenkningstid. Det er fort at man føler at overmakten er så stor at man nesten ikke har noe valg, men du har et valg. Ja, er det mulig å tenke litt på det? Det kan være viktige avgjørelser som du blir bedt om å ta ganske fort, men bruk den tiden du trenger til å snakke med advokaten eller andre fagfolk, sånn at du er helt sikker på at du tar best og mest riktige avgjørelser. Så lurte vi på om du kan skrive under på den fullmakten som vi har her. Ja, jeg bare tenkte det at jeg tar med den hjem, og så ser jeg litt på den. Ja. Etterspør det du har rett på, men gjør det på en hyggelig måte. Du skal selvfølgelig få referat, men det kan ta litt tid denne gangen. Ikke pirk unødvendig på små detaljer, som for eksempel noen dagers forsinkelse på et referat eller lignende. Unngå å skape mer konflikt som kan skade situasjonen til barnet ditt, din egen situasjon og saken din. Men vi bør jo kunne klage på det her da. Ja, altså, du har rett til å klage på barnevernets vedtak og saksgang. Du bør snakke med din advokat om hvorvidt du bør gjøre det eller ikke. På den ene side så kan du klage, det har du jo rett til. På den annen side så kan det forsure samarbeidet, og jeg tror ikke det er kanskje ikke en så stor sak at det har noen betydning. Ok, du mener det? For selv om du har rett til det, så trenger det ikke være så lurt å gjøre det. Det kan variere litt fra situasjon til situasjon. Noen ganger så er det fornuftig å klage, og da bør du jo gjøre det. Men generelt så vil jeg si at velg dine kamper. Det er det beste rådet. Du kan få mer informasjon og hjelp på barnevernsforeldrene.no.